Hva er det du gjør? Jeg reiser. Ok. Men det er kanskje ikke helt sånn man reiser? Jo. Nei. Du kan ikke bare fyke fra tog til buss til ferje. Det er jo ingen busser som går på skinner. Tog og trikk på samme linje. Hva er det for noe? Serr. Livet er ikke en sømløs reise. Jo. En tur har samlet hele Kollektiv-Norge i en app, slik at du kan velge kollektivt i hele landet. En tur fra dør til dør, nord til sør.